Geir Sahl er på heimelige trakter i anledning platesleppet. Be careful what you wish for. Not because it might come true. If there's anyone behind that door, chances are they won't listen to you. For dosen av Vestland, og i dag har vi jo hatt første regn, så snø, så sol, så vind, og ser vi det på håret. Om publikum gir Sahl like hard medfart som Rogalandsværet, har han egentlig et avslappet forhold til. Ja, det er litt vanskelig egentlig å ha så mye forventninger. Det skjer så mye for liksom sånn dag til dag i denne bransjen nå, at jeg vet ikke om folk egentlig kjøper CD lenger, men... Nei, altså det man må håpe på er at folk blir litt sånn nysgjerrige på sangene da, og får lyst til å sjekke ut deg. Og... Det er andre gang at Sahl gir ut soloplata, og denne gangen har han valgt artistnavnet Uncle Deadly. For meg å bare skifte navn var en sånn døråpner. Da ble det muligheter for å gjøre meg mer, rett og slett bare sånn i hovedet, for min del. Så det virker, og da det er god nok grunn egentlig. Sahl er mest kjent for Kaisers Orkestra, og soloprosjektet karakteriserer han som frisonosi. Det er litt sånn løs snipp og litt sånn lekegren, musikalsk, egentlig. Får du utløp for andre behov på dette prosjektet? Ja, altså, får utløp for mine låter da, som ikke passer i en sånn Kaisers-setting. Der er det jo Jan Ove som skriver mesteparten av sangene, og jeg spiller hovedsakelig gitar liksom, i den gjengen som består av seks mann som liksom er den greia som det er. Og hver han som står i midten, det er en litt annen jobb enn å stå ute på høyre og spille gitar. CD-en Monkey Du er spilt inn i Morten Abel sitt studio. Og både Abel selv, Thomas Dybdahl og Kaisersvokalist Jan Ove Ottesen bidrar på plato. Musikalsk er dette er Uncle Deadly veldig annerledes Kaisers? Både ja og nei. Det er en sang på plato som Jan Ove er med og arrangerer, og den hører du veldig godt hans fingeravtrykk på. Den er Kaiser-geiren, og så har du en helt annen geir også i noen av de andre sangene. Så jeg liker mye forskjellig musikk, og jeg har lyst til å holde på med så mye forskjellig som jeg klarer å holde på med. Og forhåpentligvis er det en sånn rød tråd, og en sånn geir-tråd oppi det hele. Can't be singing.